Four big guys, and they grab on my thighs, blow up my guts like the 4th of July. If they keep fucking my butt, then I might just cry. Poop and semen spraying on my eyes. He licked my dick and the cum start spraying. Charging up my dick, I'ma go super saiyan. When it comes to fucking booty, I don't do much. Åh, oh, jeg deep-throater faen med deg kulene der. Hvem er det som blir skutt i hjernen på programmet? Det var Hansen og Sjenkepappa. Fy faen! Dette er slakteren født i satan! Det var en islender, tror jeg. Hva er det du kaller befalet vårt? 95% ass. Jeg ble faen meg kjørt, jeg. Du ble faen meg omkjørt. Hva er det lenge med? Okay. Helvete, jeg svelte 5-5-6 der. De kan få lov til å løpe til oss. Så vi setter opp i bånd av bakken her, og så tar vi dem. De kommer opp over til oss. De healer nå. Fortsett med GL. Bra. Ett kill. Shit der. LMG på Hansen. Ett til kill. Bra jobba. Bra sjekke, pappa. Nå tør du ta 3 siden. 1-1. Og jeg fikk smake i hjelmen da. Faen! Nei, jeg rakte ikke.